det handler om å tørre nå. Alt sammen kommer an på hva du gjør. Du kjemper, og du vet hva som gjelder. Du kan ikke stoppe stærmer en burn. Pokémon, det handler om å vinne. Du må være smart, du må være den beste. Vinner du nå, får du lov.